Og du vet hva jeg sa om høgfjellslufta? Det er at jeg må drite, så jeg startet turen inne på do. Knut her på Høgfjellsvandreren, nå har vi bikka 1450 høgdemeter. Det har vært en brutal start på morgenen av motbakkene. Men i dag kom endelig sola. Det har vært en veke med drittvær og kaldt. Som du ser bak meg, Kong Vinter, han er her og hilser på oss. Og jeg er oppe og hilser på han. Planen i dag, gå inn til mitt favorittvatten som høster stor og grov ørret, og se om den er bitevillig, selv om det er kaldt. Det er en 6-7 pluss ned med bilen, men sola varmer godt. Jeg kjører baris, selv om snøen ligger bare knappe 100 høydemeter høyere enn det jeg står nå. Det kan hende vi skal litt høyere her faktisk, så det kan hende vi skal gå over et snøparti. Det er snart september. Jeg begynner å få panikk, fordi jeg innser at snart kommer Kong Vinter og stenger fjellet mitt, og stenger høgfjellet. Og det blir en trist dag. Men det eneste som stopper meg for å gå rundt og herje i høgfjellet helt til julaften, det er så folka som styrer bommen nede i bygda, altså. Jeg kommer til å fære inn hit og herje i snø og minus, så lenge det ikke stenger veien, altså. Så, se frem her da. Det her er vill og vakker natur. Ja, det er så deilig altså å være ute her. Gå i baris. Kjenne at den lever. Han kompisen som jeg er mest å herje i fjellet med, det er han som er med på de fleste YouTube-videoene, Marius. Han er A-menneske, og jeg er B-menneske. Han var i bilen til før 9. Jeg var i bilen til rundt 11. Så faktum er at han har kjørt opp og fikk en 2 timers headstart, så han er på vattnet nå. Og har allerede fått fiske en time. Så jeg håper at han er fått fisk, det har vært artig. Og var tanken på fisking eier at i sommer, så trenger han alle timene han kan få ekstra, så fordi jeg har vært ustoppelig i sommer. Jeg har tatt så mange fine fisker at det er nesten utrolig. Oi. Se her da, gutta. Det er så vilt, vet du. Digg. Vi skal ta vinterfisken med noe, snøfisken. Winter is coming. Det er ikke råd å komme så høyt i vinteren, eller da må du i så fall gå et par mil på stengt vei. Må gå på randonee da. Det blir ikke brøyte heller. Da er det tøff hvis du gjør det i hvert fall. Altså gutta, jeg bare lurer. Jeg bare stiller spørsmålet. Er det noen i Norge som gjør det på denne måten her? Så er så stor gutt, som utfordrer elementer og er oppe i nysnøen nå. 1500 høydemeter, ingenting. Jeg søkte at Frank Løkka hadde trengt oksygenmaske, sant? Det er ikke jeg, vet du. En ting som jeg har tenkt litt på så jeg har litt lyst til å gjøre, det er å kjøre en høyfjellsvandring-video, minutt for minutt. Altså jeg har såpass langt kameraminne og kameraliv at jeg kunne liksom kjørt en dagstur fra start til slutt, der bare kameraet rullet hele veien, og så lagt ut en eneste lang video liksom, som blir, ja, den blir 6, 7, 8, 9, 10 timer pluss da. Det har vært, det tror jeg har vært dritkult. Så får folk noe å søvne til liksom. Da bare sette på kvelden når du skal legge deg og slumre, og så våkner du til at kubben sitter i bare «Hei! Det er kilos!» Jeg er så full av endorfiner nå. Det er så deilig, altså. Jeg var så redd for at høgfjellssesongen var slutt. Og så er vi her nok en gang og herjer. Come on!
Are you not entertained, sier jeg bare. Det her er så... det er så høyt nivå på produksjon. Skal ikke bli alt for kjeffe, altså, men det er verdensklassenivå. Kom igjen. Da begynner vi å nærme oss med stormskritt, altså. Bare 10 minutter at. Vi må ned 900-150 høydemeter bare, så er vi her. Jeg er jo egentlig ikke så veldig trøtt i dag, siden det har vært såpass kaldt en uke. Min erfaring med fiske nå ute i september, oktober i Høgfjellet, når det blir kaldt, det er at det er litt det samme som en fiske i juni-juli når isen etterpå har gått. At det skal fryktelig masse til for at den biter. Men så har ikke årevis med erfaring akkurat. Wow, første kastet, første sekundet så har jeg fisk på. Det er ganske sjukt. Det er faktisk spinnvilt, det. Det er ikke til å tro det, faktisk. Det lover sinnssykt bra. Nei, da hadde vi skremt den første gubben, altså. Da må vi flytte oss litt. Nå skal dere få spinnvilt point of view. Det er veldig klart her, så jeg tror hvis vi er heldige, så kan det hende at dere får se at fisken kommer innover mot land. Ingen fisk etter der. Plass der liksom bak en sånn stor stein der. Det er sånn typisk plass der ørreten ligger og gjemmer seg litt. Her, vet du.
I faen nå, tror jeg. La det synke 10 sekunder, så prøver vi oss. Taktikken er enkel. Mest mulig bråk. Rykk og napp og stopp og spinn og se her. Vi skulle jo møte kompisen min her, Marius, som vi alltid møter. Og så... Han er jo ikke her. Men vi så jo, altså bilen hans var parkert nede med parkeringen. Der man liksom... Der man går hitover liksom. Så hvor han er da, det vet ikke jeg. Han må ha gått på et annet vatten liksom. Veldig rart. Det er faktisk skikkelig rart. Vi så bilen hans, altså. Det er kanskje en annen plass han kan være her, liksom. Men det er litt rart at han ikke får på det beste vattnet. Til gjengjeld så møtte jeg en strøken frøken bort her. Det er ikke ofte at man møter damer i fjellet med fiskestang. Og hun bydde meg på kaffe, så det er ikke verst ut da. Mange har bare rett nå, så er turen komplett. Hun hadde fått fisk og sa at hun så fisken komme etter sluken. Jeg har hatt napp, men jeg har ikke sett fisk komme etter sluken. Da blir jeg livredd. Tenk hvis jeg akkurat har gått glipp av bitt av. Og så det var liksom det bittet som kom i dag. Så vaker det fisk. Der er det ute og går fisk, ja. Der ser jeg. Det går fisk 5 meter til høyre for meg nå. Da skal vi rett og slett bare... Da er vi lynrask inn nå, sånn. Og så prøver vi å kaste på. Sånn. Sånn, da er vi... Da kjører vi snart forbi fisken, så ser vi om det er råd å ta. Så der gutta, der går det stor fisk. Han var litt etter kroken. Vi skal rett og slett, vi kastet litt over den. Der. Han ble livredd, ok, og så ser vi hva som skjer nå.
Nå svømmer fisken rett mot sluken min. Det er fy faen så sjukt det der, gutta. Fisken svømte rett bak sluken min. Det var stor fisk, altså grov fisk. Det som skjedde var at jeg kastet litt for nærme fisken. Han ble redd først, og så ble han interessert, og så svømte han mot sluken. Men han var nok, jeg satt nok litt støkken inn, sånn at han ikke beit. Men nå kastet jeg ganske så enda masse lenger over, da. Så vi får se noe om han bit, og ta var kilospisk, det er jeg helt sikker på. Nå kommer jeg i hvert fall i bane sånn at jeg går rett forbi han. Så hvis han er sulten, så tar han den sluken her nå. Men selvfølgelig så gjør han ikke det. Åh. Og jeg kjenner jeg blir helt arg, altså. Det var en grov fisk her. Nei. Åh, så irriterende, gutta. Åh. Gutta, det er helt sjukt. Fisken, han får opp og lukta på sluken, og så lot han passere. Jeg kødder ikke, altså. Det er helt sjukt at det skal være så vanskelig å lure denne gubben her, altså. Seriøst, gutta. Altså, i svømme. Nå er jeg litt forbannet her, egentlig. Her, nå igjen. Sluken passerte 2 meter over hodet oss. Han ga faen. Hva faen skal jeg gjøre, da? Han gir jo fullstendig faen av fyren her. Spørs om han har sett meg, da. At han bare kødder med meg, liksom. Jeg kjenner at det blir lynings, altså. Han er ikke litt interessert. Nei, det er så stygt, altså. Steike for en jævel. Vet du hva, gutta? Jeg har faen ikke sett lignende, altså, gutta. Jeg tar og stikker kameraet ned i han her. Han vil ikke ha sluken min, så dere skal få se den. Jeg gir opp å fiske på han her. Han er bare ute og kødder. Han ser meg sikkert. Så driver han bare og kødder med meg. I dag er jeg skikkelig frustrert, faktisk, fordi jeg ser så masse stor fisk som patruljerer av seg bare langs kanten her. Og jeg kastet på det, og det er ikke interessert, altså. Og det er nok det er sikkert fordi jeg ser meg, altså. Og så aner jeg ugla i mosen, og da gidder jeg ikke, liksom. Ja. Og da bruker han å la seg irritere sånn at det biter til slutt. Men han her, han var stone cold, han. Han skulle ikke bite. Så vi skulle ha fluestang, altså.
tror hvis jeg kastet en fin flue på han som bare patruljerer frem og tilbake, så tror jeg det kunne blitt gode sjanser for fisk. Da er det 2 timer siden jeg var fremme med kamera sist. Ikke skjedd noe egentlig. Jeg har fisket med rundt en god porsjon av vattnet. Og det har dauet helt. Ikke typisk det for ettermiddagen. Så men det er altså så fint. Sola skinner. Ser sky på himmelen. Nysnøen ligger i fjellene rundt. Det er helt ypperlig, altså. Så planen blir rett og slett bare å fiske så lenge jeg gidder i dag. Jeg skal ned og se Arsenal og se Liverpool-match, mener jeg, mot Newcastle. Det blir bra. Hadde det ikke vært den matchen i kveld, så tror jeg hadde tatt meg med telt og sove her i natt, altså. Men jeg er interessert i fotball her, vet du. Det er sjukt at det startet så bra, altså. Så det startet med fisk på, og så 4 timer senere så har han ikke fått ett til nå. Det er ikke første gang jeg opplevde det heller, altså. Det kan faktisk være ganske vanlig, det. At man misser akkurat bittperioden, eller akkurat huggperioden, liksom. Men det gjør meg ikke uten kamp, altså. Det her skal fortsette å fiskes. Kom igjen. Du må ha et eget innslag du nå, MK. Hæ? Du må ha et eget innslag du nå på videoen. Ja. Ja. Jeg har gått og pratet om at jeg skulle finne det sånn hele tiden. Og så når det ikke var her, så har jeg gått og vært bekymret. Bare, hæ, tror du? Nei. Ta vak. Er det vak, ja? Ta vak, Å, ja. fy faen. Vi så jo bilen din på parkeringen. Jakten på MK. Ja. Da gutter, MK dukket opp. Han kom bare ned lia nå i sted. Så jeg vet ikke MK om du kan oppdatere gutta. Hva skjedde i dag? Ja, jeg har vært på en helvetestur. Ja, navnet kan jeg ikke si meg. Men Det er ikke sikkert det har noe navn. det er ikke sikkert. 10 kilometer runde. Før pulsen fikk roa seg på en knut. Bak det fjellet der. Hvert fall, blant annet. Ja. Utrolig, altså. Sett dere fisk da. Fullt. Det kryr. Ja. Det er det her også. Men times tid nå, så sitter gubben her. Ja, jeg håper jeg. Det er jo ikke tvil. Jeg tror vi springer og steker en kast på han, så hopper jeg. Faktisk. Jeg begynner å bli desperat, altså. For det har vært en sånn kul tur. Men det er ingen som gidder å se videoen hvis de ikke får fisk. Det er liksom det som greia. Jeg la jo ut en video for en uke siden der jeg ikke fikk fisk. Den stoppet jeg jo med en gang. Ja. Stoppet på snelle hjul. Ja, det blir noe. Vi skal ta det i en recording her. Skal ikke slutte kameraet før det fisken her. Ok. Nå skal jeg være strategisk. Men springer ikke helt bort. 10-15-20 meter unna, og så kaster jeg som faen over her nå. Og så sitter den. Tror vi gir oss her i. Sånn. Krisekast, jeg kaster jo faen på den. Nei, det var bare stemt. Faen, altså. Der satt kaffen i sikringsskapet.
Bare tull det i Japan en kongvinter. Han ikke her enda, I hvert fall. Han litt opp på fjelltoppene bare. Her strålende sol. Det kaldt I lufta, men sola varmer jo så inn I granskauen. Ja, går vi inn I 6. timen fiske her. Fikk beskjed av Marius at jeg hadde brilleskille, og det ser jeg for så vidt at det har jeg fått. Hvordan I alle dager fått det, da? Trodde ikke sola tok I Høgfjell I? Hæ? Ja, det bra det. Akkurat slik det skal være. Det eneste som mangler, det en fisk altså, men det bare en liten time til man må springe inn I at hvis man skal ha sjanse til å rekke Liverpool I kveld. Da klokka 7 på kvelden. Begynner å innse det at det ikke kommer til å bli fisk I dag. Og Marius han helt på motsatt side av vattnet her. Vi hadde egentlig planer om å reise nå. Fordi det Liverpool om 2 timer. Og hvis vi springer ned fjellet, så rekker vi det kanskje akkurat. Det ser ut som at det ryk. Nekter jo å gi oss, vet du. Det brutalt, altså 7 timer med fiske og ingenting å vise. Jeg har tatt hundrevis av kast. Og jeg fikk et napp på første kastet. Da hadde jeg på fisk et par sekunder. Siden det så det rett og slett helt dødt. Så Nei, det ikke så masse å si, da. Det jo bare slik det slik bare. Det så trist å ikke få fisk, altså. Det går direkte utover psyken også. Det ble kaldt der nå til kveldinga. Det kaldt der nå, altså. Ser du dem på kledd seg på meg. Hva skal han si, da? Det har vært fint I dag, altså. Ja, det tror jeg var sluttsignalet vårt. Der var det slutt. Finish. Nei, jeg har ikke mer å si egentlig. Subscribe på YouTube. Det sånn jeg får 1000 subs, så jeg kan bli monetized. Det hadde vært dritnice. Følg med på Instagram, Høyfjellsvandreren, og så snakkes vi neste gang. Og kjenner jeg meg selv rett, så blir det ikke lenge til det altså. Kom on!